funker greit, supert. Da er vi ikke klare. Ja, vær så god. Hei, mitt navn er Emilia Tveito, og jeg stender her med Tyra Batei. Vi studerer farmasi ved UB, og er representanter for Fremfarm. Fremfarm er prosjektet UB, der vi blant annet jobber med å forbedre kommunikasjons- og innovasjonsferdigheter blant farmasistudenter. Og i høst så inviterte Fremfarm og Senter for Farmasi farmasistudentene til en to-dagers workshop om innovasjon. Målet var da å komme med inspirasjon til den nye studiereaksjonen. Så Tyra og jeg ønsker å presentere det arbeidet som er gjort, og inspirere til å øke interessen for innovasjon. For i et marked med stadig raskere endringer, så er innovasjonsferdigheter kritisk for å kunne tilpasse seg samfunnets behov. Og farmasistudenter vil ha stor nytte av å kunne tenke nytt yrkeslivet, noe som vil være helt avgjørende for utvikling av farmasi. Så, hvordan kan vi øke interessen for innovasjon blant studenter, så den kan bidra til nyskapende tenking innen farmasi? Point of view. De fleste farmasistudentene har et ønske om å prestere på farmasistudiet og i arbeidslivet etterpå. Hvordan skal de gjøre det når de ikke føler seg særlig innovative, men hører ofte om hvor viktig innovasjon er? Hvordan kan man da hjelpe disse studentene? Design Thinking for Educators er et verktøy som oppfordrer til innovasjon gjennom nyskapende tenking. Det fremmer hvordan man kan jobbe målrettet, men kreativt mot en løsning, og samtidig oppnå godt samarbeid i en gruppe. Design Thinking består av fem steg. Disse fem stegene kan gjennomgås flere ganger, og det er fordi en løsning kan føre til en ny problemstilling, som igjen fører til en bedre løsning. Og derfor blir man hele tiden utfordret til å tenke innovativt. Det første steget i design thinking er empati, og vi bruker empati til å se først hvem problemet rammer, og hvordan vi kan hjelpe dem. Og videre så definerer vi problemet. Vi finner ut hva som er kjernen bak, slik at vi kan formulere en god problemstilling. Og så bruker vi god tid på idéfasen. Vi brainstormer, skriver ned alle ideer og diskuterer masse med dem rundt oss. Videre skal legges en prototype, altså en modell som representerer ideen. Og denne kan være i form av plakat, rollespill eller en prestasjon. Og deretter skal prototypen testes, og det kan også gjøres på forskjellige måter. Og vi fikk presentere våre prototyper for et panel. For å gjøre det lettere for gruppemedlemmene å navigere seg i prosjektet, så fordelte de roller seg imellom. Og gruppemedlemmene valgte da roller basert på det de følte de best kunne bidra med. For en gruppe så er det mange ulike egenskaper, og det gir viktig mangfold av innspill. Så en gruppe kan derfor være mange ulike roller. Og personen med den røde hatten skulle komme med følelsesmessig innspill, mens han med blå hatt skulle sørge for at prosessen gikk framover. Gul hatt sto for verdier og fordeler, grønn hatt for kreativitet, svart hatt for potensielle problemer, og hvit hatt skulle komme med fakta og informasjon. Deretter så fikk de ulike rollene i oppdrag å komme med så mange innslag som mulig. Og til hjelp så hadde de eksperter og mentorer til rådighet. På den måten så fikk gruppen innslag fra mange ulike synspunkt, som fra sykehusapotek, privatapotek, legemiddelindustri, sykehus og universitetsansatte. De tre problemstillingene som gruppen valgte å ta på seg var praksis, framtidsfarmasøyten og vurdering. De som tok på seg vurdering handler da om hvordan vurderingen burde settes, mens de som jobber med framtidsfarmasøyten tok for seg hvilke problemer farmasøyter vil møte. Den siste gruppen tok for seg hvilke former for praksis man kan ha. Deretter så lagde gruppene en fiktiv bruker som da var inspirert av de behovene som jeg lærte i empatifasen. På den måten så ble problemet på en måte utspilt i praksis, og vi fikk en mer reell tilnærming. Inspirasjonen til denne brukeren fikk vi fra å spørre tilfeldige folk. For gruppene dro nemlig ut på etterforskning for å samle erfaringer, og det gjorde jeg blant annet ved å intervjue tilfeldige på gata. Så, hvilke meninger hadde andre til saken, og var egentlig de problemene vi kom frem til noe som andre oppfattet som et problem? Vurderingsgruppa foreslo å ha bestått, ikke bestått i noen fag,
for å oppfordre studenter til å trekke den røde tråden gjennom studiet og til å redusere eksamensstress og prestasjonsangst. Og det var også veldig viktig at vurderingsformen gjenspeilet reelle arbeidsoppgaver. Praksisgruppen fant da på nye måter å utøve praksis på. I tillegg til å stå apotek, kunne praksis bestå av simulering, aktiv læring, rollespill. Og dermed så får studenter mer tid til å utøve praksisatferd i studieløpet, og de kan hente erfaring fra alle kanter av farmasien. Den tredje gruppa jobber med hvordan vi som samfunnsfarmasøyter kan bidra til å minske utbredelsen av feilinformasjon om legemidler, slik at pasientene har tilgang på trygg og sikker informasjon. Og jeg kan forstå utrøpe at konklusjonen der sin var at kommunikasjonsferdigheter måtte øves inn, som ved bruk av rollespill i undervisningen. Studentene opplevde workshopen som meningsfull. Ikke bare fikk de sette seg inn i viktige problemstillinger i farmasien, men de fikk også være ekte partnere i studierevisjonen. Spesielt viktig var møte med mentorer. Vi tror at innovasjonsworkshop som dette inspirerer til å lære seg å tenke innovativt, og dermed øker interessen for innovasjon. Ja, så vår løsning til den stressa og søkende farmasistudenten er å ha flere innovasjonsworkshops. Og vi kan øke innovasjonen på farmasistudiet ved å skape en tettere dialog mellom universitet og arbeidsliv. Og det gjør vi når studenter og mentorer samarbeider om å finne på nye løsninger til ulike problemstillinger. De ideene som jeg kom fram til skal integreres i studierevisjonen. Hvis du er interessert i å lese meg, så kan du besøke nettsiden vår, www.fam.com. Tusen takk for oss!